Yes, hallo alle sammen. Jeg snakker med en litt dempa stemme for hun vakre kvinnen bak kamera, min kone. Og jeg har akkurat nettopp fått lagt barna, og da er det så der. Men i dag skal vi teste. Du? Ja, du må prøve du òg. Nei. Hvorfor ikke? Er du redd for det er sterkt? Hæ? Prøv. Jeg tror det er Nei, sterkt. jo. Jo, kanskje det, da, for det er sånn flammer. Det De er sterke. Det her er sånn. Jeg har hørt veldig mye om dem. Alle sier at de er så kjempegode. Jeg husker jeg ble spurt på en video når vi testa noen sånne snacks fra Coopers for et års tid siden. Nei, tre kvart år, da. Om vi kunne prøve de også, eller anbefalt de. Jeg sier de, for det kommer en video til med den. Men jeg tenkte vi skulle begynne med her først. Takis Fuego. Det er bilde av chili og lime. Og den står Extreme. Ok, så her er tydeligvis sterk. Sterke greier, det visste ikke. Easy open. Det får med. Veldig rød. Sånn der, en sånn amerikansk fake-rød, liksom. Sånn der, de der lukta. Det er veldig godt av det, ja. Men det er jo smak som helst. Limen kom tidlig fram med en gang. Så kom chili. Var det godt? Ja. Det vil jeg si. Selv om det var litt sterkt, så var det veldig godt. Det var en fin dybde på det. Litt sånn røkt. Røkt sterkt chili. Jeg hørte de sier at jo, bare, jo flere du spiser, jo verre blir det. Ja, sånn, ja. Er det sånn oppmuntring at jeg skal spise en halv av dem nå, eller? Ja, du må spise posen. Ja, for å teste. Jeg skal ta en til, da. For å se om det blir verre. Ok. De er farlig gode, selv om de er sterke. Du synes, det er sånn der ubehagelig godt. Du trenger definitivt noe å drikke. Jeg syns det, altså jeg har lyst på en til med en gang, hvis du skjønner, men jeg har også lyst på cola. Så jeg vet liksom ikke hva jeg skal si. Det var, jeg har liksom ikke noe sammenligningsgrunnlag, hvis du skjønner meg for noe. Men det er liksom som har du, jeg vet ikke om du har utprøvd noe sånt som er veldig sterkt, men samtidig så må du ha mer. Så, eller veldig surt, men du må ha mer. Du piner deg litt, men det er litt deilig å bli pina òg. Jeg syns du skal prøve igjen. Nei. Tør du ikke? Orker. Nei, altså. Terningkast. Altså, det er kvalitet også, det er det. Det er, sånn. Det er veldig gode smaker og alt det der. Men når jeg lander jeg på en det er kanskje svak femmer. Sånn i snacks-skala nå. Jeg skjønner greia, det der, men du må absolutt ha noe å drikke ved siden av. Akkurat nå melk, men ta igjen til det. Han er ikke så sterk, jeg. Det er overlevere. Jeg lander på svak øl. Har du prøvd de her? Si det i kommentarfeltet. Så heng med, så kommer en ny video. Da skal vi prøve Takis de blå.